Ok, ready to go. Det er veien til level 100, det er sånn. Ja, veien til level 100. På GTA, for... Ok, nå så jeg det. Dere ser kanskje at jeg har jo GTA hjemme og er level 50 og... Men Daniel har ikke det. Så derfor blir det veien til level 100. Og hvis jeg dør, så begynner han som vi spiller sånn andre hvert. Ja. Jeg vant etter Racer når jeg spilte for første gang på min. Oi. Og jeg har spilt GTA nok så mange ganger, så jeg vet jo hva vi skal gjøre. Lama i 99. Hva sier jeg? Ok. Hvordan stygge biler er det vi har? Hot pink, hvorfor ikke? Jo. Nei, ikke ta sånn. Så kan man derfra, så kan man derfra. Kan dere pass, la meg sitte her. Sånn at dere kan sitte. Så begynner vi bakost. Herregud, feil han. Du bare casher han. Han har aldri kjørt feil vei, han. Så det var liksom han. Det er jo sist. Han sist. Jeg valgte ikke etter bil. Bitch. Har du valgt en ny rett bil? Ja, på sånn... Ja. Installasjonen hans er jo dass. Så det fortjente du. For en kødd. For en kødd! Oi. Den der musikken var jo helt bored. Du spinner jo ikke rundt og treffer en lyktestolpe. Ikke hva det er bare. Det er en som leder som syk. Ja, for han ble ikke cashet helt i begynnelsen. Han er feiging i mensen i rødliv. Jeg ligger jo på andre plasser, så det er jo greit nok. Det er greit nok det. Er det ikke det han er? Jo. Oh yeah, baby. Det var sykt at jeg hadde det da. Ja. Meninger. Hvor ikke det? Kan du ikke tute meg? Jeg er på vei My god. Jeg er på vei å tute etter det. Se, han ene er helt der fremme, men han ligger jo så ligger jeg på andre plass. Han har sikkert mistet checkpoint. Han har sikkert mistet checkpoint. Hvor langt skal dette race være? Tydeligvis langt. Men det er en som er ferdig med det. Hvor står her på streken.
Bitches be like. Dun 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 dun. 12 JP. 2550. Level 2. Jo, men. Bare 98 igjen. Yeah, bitches be like. Jeg holder meg oppe mot det. Ja, vi full fart fremover mot level 100. Jeg tror for meg at det der kommer til å bli Tines lengste GTA-serie, men Jesus. Ja. Jeg tror sikkert Nicole har fått GTA. At du har fått GTA. Han ringer så ut på Skype. Hva er det vi venter på nå? Han der vedder vi bare 230 ganger. Og hun fikk... Åja, det var lemmer det. You raise me up so I can stand on jordet. Oi. Du har jo verdens beste våpen da. Har jeg det? Nei, du kan stå lyst til. Nå er det min tur. Nei, jeg har ikke dødd ennå. Jeg vet. Det er meg som spiller nå, så er det Dan som spiller når jeg er død. Ja, som kommer til å bli sånn 5 episoder. Men du, en på fritiden, vet du, han kan sånn Rubiks kube. Jeg skjønner ikke det der. Du, han klarte en helt Rubiks kube på 5 minutter bare. Og så ikke dere var jo, og bare heiv han i luften, så klarte det. Your mom. Okay. For det er sånn der som har mikrofon. Sånn er utrolig pakke, så jeg tror at de er morsomme når vi sitter og ødelegger YouTube-videoer. Beklager til alle pakker som det rydder meg når likevel de fleste er faktisk pakker. Du har faktisk en undersøkelse. De fleste som snakker i mikrofon på PlayStation, 90% av de er pakker. Eller polakker. Ja, men de er kule da. Yeah. Man, if you don't get off my phone with this bullshit. Hvorfor er det oss to egentlig? Man, some people are so clean. Hey, what that shit do? You trying to make some cheese? My boy Gerald G, he looking for somebody low-key right now to be 1,000 with you. I'm thinking you. Look, it's a big exchange of merchandise going down. Hvorfor står hun jenta bare i bakgrunnen egentlig? Cultural differences. Samarbeider med plutselig med hun nå. Anyway, why don't you slide down Oh, and yeah. shake up the free market economy a little bit and get that cheese. Men hver episode kommer til å bli sånn omtrent 12 minutter lang. You text you the boy G 10 til 12 address. Don't minutter. even trip. It's straight. Jeg vil heller si 12 til 13. You know we got you. Ja vel. Men du får muligheten til å sette en kule på banen på der retten. Hun tar den bilen akkurat der 35. Hallo. Hva skjer? Åja, vi skal gjøre et oppdrag, ja. Åja, vi har sånn dårlig pistol, ja. Alt vi har. Men nå må vi tjene penger, så... Først bare til sånn her Micrush MG, det er sånn maskingevær, det er UC. Ja. Og så må vi få oss et... Hallo, hvorfor stopper hun? Det er jo ikke... Har du gjort sånn til meg i skuldringen? Hva er det hun holder på med for noe? Jeg vet ikke, jeg får skyde meg om du bommer om noe renseløst. Nei, men hva er det du holder på med? Hallo. Hun hadde definitivt ikke i hodet, hun visste ikke at det ikke var an å skyde folk på sånn der... på oppdrag, hvor det hjelper hverandre. Wow, så raskt denne bilen var. Ja. Hoppe til og med. Woo! Men hva er det egentlig du skal få? Har du gjort dette før? Ja. Get the drugs. Åh, så det er sånn du skal ha det. Drug dealer.
Oi, helsike. Hallo. Skal Der var det jo du forbi alle de? det er godt å si hva jeg skal. Nei, kom igjen. Åh, shit. Jeg likte til hvis jeg ikke skyter med. Og det var en kameravinkel du plutselig skulle valse opp med. Kan jeg ofte se på personen din som en normal mann, ikke som en lesbe. Det tar jo sinnssykt lang tid da. Å skyte med våpen. Kom an, sikt på han som står oppreist den tullen. Herre Jesus. Du har sensitivity alfa høyt. Settings. Hallo. Det skyter da. Men hvor ble det av jenta? Åja, hun går inn og henter. Nei. Hun gjør jo ingenting, hun løper rundt. Jo, hun har tatt det ja. Men nu, jeg tror jeg skal inn der og ta tingene på båten og kuler. Det gikk jo mye da. Tullen. Nei, vi skal få ferdig oppdraget først. Ja. Men etter oppdraget så er det min. Men så du det på minimappet var det ingen der, så løp jeg inn og så det på sin en gang bort her. Jeg vet hva søren. Hvorfor var det lov til å sitte på en tulling? Men etter dette oppdraget så er første episode av GTA Road to Level 100 ferdig. Yes. Første episode. Kom deg ut av min tulling. Hey, G, come out here, man. My folks here. Fuck you, altså. Prøv å snakke norsk, din utlending. Well, goddamn you, anti-social motherfucker. You gonna speak? Social motherfucker. See, I told you. Y'all gonna get along. Great. Y'all can get to take this shit on the road and have your little ventriloquist act going on. Maybe you can stick your hand up his ass. Give him the dope. Yeah. All right. Yeah. That's right. Don't bother counting. You got anything else interesting? Bring him my way. Yeah. What I tell you, motherfucker? You like you. And now you got you some bread. What you need. Kan du ikke skippe da? Ja, det blir i hvert fall første episode. Neste gang så spiller Daniel.